det behaget Faderen å knuse. Det var til behag. Men det var ikke Sønnen som skulle knuses, men det var den urettmessige synd som var kommet inn i verden. Derfor ber jeg deg, Far, i Jesu navn, og vi tar dette nå, så la det velsignelsen være over deg. Amen. Amen. Tok et brød, han takket, og så brøt han det. Jesu legeme. Himmelske Far, takk for at blodet rant for vår skyld. Takk for at vi kan få lov til å vaske oss i det og bli gjort rene og himmelen værdig. Derfor ber jeg, Far, velsign dette blodet slik at det har sin prosess og renser verden som tar av det mot meg. I Jesu navn, og det skal bevare oss, og vi reiser verden til vårt. Amen. Abba. La oss ikke bli så mismodige, da. La oss glede oss. Skjønner jeg, det er jo et gledesmåte i oss. Det er så fort, vi er så fort, det skal være så åndelig å bli sånn nedtrykt. Men du vet, det er jo det er veldig åndelig å være glad. Og det er veldig åndelig å være glad for at vi er frelst. Amen. Det står ut. Så glede skal være fullkommen, sier jeg. Ja. Og så sier han, glede deg i Herren. Altid sier jeg, glede deg i Herren. Så det, la oss være glade. Og så takker jeg Herren for Golgata. Da vet alle hvilke sanger som kommer. Vi hadde en spesiell opplevelse med denne sangen. Jeg vet ikke om Levi har hørt det, men oppe på Veiårsvei. I
stod og sang denne sangen her, takk for Golgata. Og så kom den hele ånden inn på rommet, inn i møtelokalet. Og så ble det skikkelig rabalder der. Da hang der en over høytalerne, han på maven over høytalerne. Og jeg gikk frem og tilbake på plattformen og røkte som en okse nesten. Og Torbjørn satt på gulvet og spilte gitar. Og den hele ånden bare smekket til. Det er en opplevelse. Og så sier den hele ånden til meg at jeg har så mye mer å gi. Men dere vil ikke tåle det en gang. Så sier kommer Torbjørn til meg, Gunnar, vet du hva jeg så for noe? Nei, jeg vet ikke hva du så, men jeg vet hva jeg har opplevd, sa jeg. Jeg så en ildkule, sa han, som kom inn i rommet. Og den sto bare og sveif i lufta. Og så sier han, ikke la den ildkula gå i lufta, for da er det folk som dør her inne. Og det var jo akkurat det Herren sa, jeg har så mye mer å gi. Men dere tror det. Her kommer han. Ja. Det er litt så fint. Han kommer av. Alt i for sent, ja. Klaging bestemmer du uansett. Kan jeg gi til et plass som jeg burde gå? Der traff jeg venn, hjertet fra gammel tid. En del sanger som vi kan få lov til å bruke.
Hør min venn som er bunne, du kan i hvilken du blir. Guds er leve i merke, det er det du får i stil. Om du bare på veien, så reis deg igjen. Vær glad og fri modig. Thank you.